sitter her sammen med Nathaniel. Han 10 år gammel. Og går på Hassel. Hasselvik Kafé og Skole. Hva er det som er det beste med å bo her? Nei, du har noe landskap, natur og sånne ting. Har du kjæresten, Nathaniel? Ja. Ja, du har det? Ja. Hva heter hun da? Mali. Mali? Mm. Ok. Hvordan var det dere traff hverandre? Nei, hun var med på skolen en dag da. Går hun i klassen din, eller? Nei, hun går til å gjøre meg. Til å gjøre meg, ja. Hvordan var det du sjekket henne opp da? Nei, jeg gikk noe opp med og sånn. Og så til slutt så måtte jeg spørre. Så du gikk rett frem og spurte? Ja. Det synes jeg er tøft gjort, altså. Ja, det er tøft, ja. Er det ikke sånn at det er mange som får en kompis til å spørre for seg? Jo. Det synes jeg bare er litt oppskritt, da. Men du synes det er litt oppskritt? Ja. Det er bedre å gjøre ting selv. Ja. Vi har jo to rissakarer som er med på Gøy på landet, og de får møte en masse damer. Hva er det de må gjøre for å klare å skjarmere noen av disse damene, tror du? De må skjerpe seg, og så hjelpe dem å være trivelige og gentleman og okay. Sånn. Men hvordan er man en gentleman, Nathaniel? Nei, det er noe som når hvis damene har en tung kasse, eller noe tungt, så skal man komme til å hjelpe dem og være hyggelig. Hvordan er magefølelsen din? Tror du det er noen damer som kommer til å bli en her? Ja, det er nok det for, men jeg er det. Ja, trenger dere damer? Ja, vi er mange unger, da. Mange unger? Ja. Skolen er bare 40 nå. Oi. Det finnes klasser som er 40 stykker i. Ja. Så det er veldig lite. Så du skulle gjerne hatt flere unger? Ja. Ja. Vi får satse på at det ordner seg, Nathaniel. Ja. Takk for praten. Ja, takk. Ja, takk for praten. Det var veldig hyggelig.